er det Finn Gnissen. Det er et vandreropplegg der vi... Det er et rebusløp på en slags vis. Der de skal gjøre masse hindre, for eksempel å gå bundfast i tau eller hoppe over stokker. Og så skal de finne gnisten til slutt da, forhåpentligvis. Det kan virke litt vanskelig dette her, men når man da får det til og kommer i gang, så kommer smilet fram på alle, og det er veldig gøy å klare noe sammen. Vi ser på det flagget der, og så har vi filmet det, så nå prøver vi å filme det ut, men her skjer noe galt. Så vi har liksom kommet veldig langt, så jeg tror vi er ferdig. Og så skal vi løse dekodoret, og så skal vi springe videre og finne det neste. Den var likevel ganske nærme. Den som har en kopp i hånda får ikke lov til å bevege takten min. Så tror jeg nå. Vi står ferdig! Det var ingen mann. Hvor mye har vi igjen?